Oi, oi, oi. Hva dette her? Dette ser ut som en norsk filmfest, Anders. Ungdomsmusikken Cocaine Mary Clapton. Folk som gir hverandre fem. Øldrikking med ekstrem bratt flaskeføring. Ungdom som jubler når pizzaen kom på bordet. Jenter som blir knadd. Og liker det. Anders, vi er kommet på en norsk filmfest! Du, fjernkontroll da? Hvor den? Slapp litt, Anders. Får en slurka! Ikke vær kjip på varene! Skikkelig bra saker! Du kompis! Gi meg fem, da! Yeah! Tord, vi må finne fjernkontrollen. Kom igjen, vi må komme oss ut derfra. Slapp litt av med den fjern. Sjekk den dama. Klassisk norsk film. Livstrøtt jente fra Oslo Vest, som i opposisjon til foreldrene sine. Anders, sånne jenter kan jeg. Sjekk nå. Jaså, bedre være her enn hjemme hos fossilen, ikke sant? Ja, fy fader i helvete, foreldrene mine. De ser jo ikke meg for den jeg er. De ser ikke meg, Lena. De er bare opptatt av det firmaet sitt. Vil at jeg skal tjene masse grunke. Ja, så gryn da, så klart. Fy fader i helvete, så allerede jeg er å preke med deg. Skal han smake av godsaken, eller? Ja, takk. Kjempeallrett. Jeg tar bånske hvis det er greit. Faen, se på kameraten. For en streiting. Drikker ikke øl engang. Mellom av fire H, eller? Jeg finner ikke den der fjernkontrollen, altså. Fjernkontrollen? Fy faen i helvete, hvem dere egentlig? Jævla drittsekker! Hva det nå? Slapp av et ordentlig, Anders. Slapp av. Rot han, Helena. Vi bare fant en fjernkontroll og trodde den var vår. Bare trykket på feil knapp på feil tid, kan du si. Sorry. Sorry, boy, på meg også. Jeg er bare så jævla redd. Så sliten å være redd. Jeg orker ikke mer. Vi kan dra et annet sted, så kan vi preike litt. Kom på denne frikløpet ned gaten som gale foler! Du må ikke lunte, du må frikløpet!